Hei alle sammen, hjertelig velkommen til en ny videoanmeldelse her på forsvingende.com. Jeg har da kommet frem til at albumet presenterte uke 33 nå i 2023, en svensk plate fra bandet Voice, som kommer fra Malmö og som er ute med albumet Slut på lengtene disse dager. En plate som inneholder 18 låter og som inneholder alle de senere singlene til bandet fra det siste året, kanskje det siste par året for den del. Dette er singler som jeg har spilt tidligere for svingende, så dere som har hørt på programmene mine har nok hørt de fleste låta før. Voice, det er et band med forholdsvis unge karer, men de har litt sånn blanding mellom modern og mogen dansebandstil, som grenser veldig mot det tradisjonelle, har en del tradisjonelt danseband i stilen sin. Så jeg tør påstå at dette er et band som både yngre og eldre dansere og lyttere kan like. Jeg har fått opp mer og mer øya for Voice på senere tida, kan du si. Jeg har lagt merke til at de kommer med mange gode singler. Og på denne plata her, nå har jeg lyttet gjennom litt av første minuttet til alle låta før jeg gikk på lufta med denne videoen. Og det er veldig mye bra på denne plata. Det er kanskje en eller to låter som er litt sånn småtamme, men ellers er det veldig bra. Og jeg er litt usikker på hva vokalisten heter. Det er flere som står oppført med sang på hjemmesiden hos Voice, men jeg lurer litt på om hovedvokalisten heter Fredrik Grønvall. Skal ikke si det 100%, men jeg har en følelse at han kanskje er den som synger mest, men jeg vil ikke påstå det for sikkert. Og så er det en duett på platen, jeg kan nevne. Fredrik har med seg kjæringa si, Josefin Grønvall. Hun er med å synge en duett på platen, som jeg synger veldig fint, bare for å ha nevnt det. Og Voice, de har ikke eksistert så veldig mange året. Det er ikke så veldig lenge som startet opp, som er et av litt ferskere bandene borte i Sverige. De har kommet seg veldig. De har laget veldig mye gode låter den senere tida, og jeg synes det har vært i en plate som nesten bør få høyere terningkast enn det jeg ga i radioprogrammet mitt. For da jeg ga terningkast i radioprogrammet, så hadde jeg ikke hørt gjennom alle de tidligere singlene de som ligger på denne albumet her. Så om jeg hadde ikke de så freskt i minnet som jeg har nå, så hadde jeg 70 nå og skulle lage radioprogrammet, så hadde jeg gitt dem en 5 pluss på terningen, men jeg ga 5, en ren femmer i radioprogrammet. Og da må jeg nesten gi det samme her, så det blir terningkast 5 til Voice. Men jeg synes de kunne fortjent en 5 pluss, og jeg vil ikke gjøre om at det er nå, så jeg allerede har sendt radioprogram på luft og gitt med en femmer, men etter en nøyere gjennomlytting så synes jeg plata står til en 5+, selv om jeg markerer denne videoen med en femmer. Så det er en veldig bra plate som sagt, som er overraskende bra, og tar vare et såpass ferskt band, så synes de har gjort det veldig bra de få årene de har drivet på. Og plata Slut på lengtene, den finnes på Spotify. Og sikkert på andre digitale plattformer også. Jeg vil absolutt anbefale deg å høre gjennom den plata, for jeg tror de fleste av dere som liker dansemusikk, dansebandmusikk, vil finne en del låter dere liker. Og enten du liker den moderne formen for danseband, eller du liker den tradisjonelle formen, så tror jeg du finner flere låter som du vil like her. For mange låter er nesten mer tradisjonelle enn de er moderne, og de som er moderne, de har også noe litt sånn tradisjonelt i bånd, for å si det sånn. Så det er sånn crossover-stil mellom det moderne og det tradisjonelle innen dansebandstilen i Sverige. Så Voice, Slut på lengtene, veldig bra plate, ternekast 5 fra meg, egentlig 5+, men jeg må holde meg til 5 siden jeg ga det på radioen som sagt. Så avrunder jeg her, da takker jeg for meg, og så er jeg tilbake ved en senere anledning med en ny videoanmeldelse. Og nå er jeg endelig asjur etter flere måneder, hvor jeg ligger veldig til langt tilbake i tid med å få lagt ut videoanmeldelser. Men nå er jeg asjur at sånn ganske nøyaktig, så nå kommer det ganske radig med videoanmeldelser fremover, så sant jeg har ny album å presentere. Det er ikke hver uke jeg har ny album å presentere for svingende, og da blir det heller ikke noen videoanmeldelser. Men så sant det foreligger et nytt album, så skal jeg prøve å få disse videoanmeldelsene på nett uka etter det har gått på radio. Det blir hovedregelen min fremover. Så takk for meg. Slut på lengtene med Voice. Fikk altså 5 på terningen. Takk for meg, og på gjensyn senere.